president og alle og andre som har kommet opp, kommet hit for å være her med oss i dag og skal åpne et nytt skytterhus. Velkommen hit. Det er ikke hver dag vi åpner skytterhus på Gjøa, så det må vi nå feile litt. Planen om nytt hus på skråstrekk påbygg da, det har pågått i Gjøa skytterlag i ca. 30 år. Men det ble alle realisert. Så etter at det kom ny innendørsbane i Fleibushallen på Stein Duen i 4, så ble det mer fart i saken. For da var vi ferdig med spørsmålet om innendørsbane. Så da fikk vi idé om at vi skulle bygge ihop standplassen med et nytt hus. Husbyggingen startet i 2020, og nå er vi så godt som ferdig. Vi har brukt 1,7 millioner. Må arrestere meg, hva ser jeg hvis jeg sier noe galt her? I penger, og det er utført dugnad for ca. 1,2 millioner. Men dugnad skal vi snakke mer om når vi skal ha dugnadsfest senere i vår. Kanskje i mai-juni. Men når Kari er her og skal skjøte, så måtte jeg nesten få litt mer å gjøre. Så da gir jeg ordet til presidenten i DFS, Kari Fiskum. Vær så god. For meg så er en ære å kunne være her. For det første er for å skjøte, som en Jon sier, det er det som er viktigast. Men i tillegg så er jo president, og det å få lov til å åpne skytterbana, det setter jeg veldig pris på. Det har foregått mye i Namdalen det siste tida. Det er ikke så lenge siden vi var på Skage og åpnet en bane der, og nå er vi her på Gjøa. Jeg er mektig imponert over det dere har gjort. Dere har en innendørsbane som er en av Namdalens fineste, kanskje Trøndelag også. Og nå har dere fått en utendørsbane som er kanskje enda finere utifra det vi har sett. I tillegg til at dere stått på og bygd et flott skytterhus til nesten 2 millioner, så har dere ikke kvilet på løvbærene lel. Dere har fått med dere mye nye skyttere. Når vi er på innendørsstand og har vært det i vinter, så ser vi at det står Gjøa bak ganske mange av de unge, og det står respekt over. Det er kjempebra. I tillegg så får vi lov til å gjennomføre en påsketradisjon, i hvert fall for meg så er det, å få lov til å komme hit hver skjærtorsdag på et feltstevne som er, det er en veldig fin feltløp, og det er godt gjennomført, det synes jeg er veldig stas. I tillegg så må jeg jo si at det er en epoke som er over med det huset som står på andre siden til oss. Heldigvis så er omkledning fortsatt da, og det er litt viktig. For jeg må si at det første minnet mitt ifra skjøting på Gjøa, det var når jeg var, sier at jeg var rekrut, da var jeg skytterhuset som er oppe der. Da sto dere og servert vaffelkak på fremsida, og for dere som husker dere som var fremme om inngangspartiet, så vet dere hva jeg snakket om. Og det bruker jeg å huske på en gang sånn iblant da, det er litt sånn artig. Men jo, som sagt så har dere gjort en stor jobb, og vi gleder oss til å bruke dette huset fremover. Vi skal på skjøting, baneskjøting her senere i sommer. Og jeg håper at mange fortsatt velger å ta turen til Gjøa, for her gjør dere en kjempejobb. Så det er ikke noe annet innenfor meg, og på vegne av det frivillige skyttefesten, så ønsker jeg å gratulere dere med et nytt skytterhus, den gode jobben dere har gjort, og ikke minst at jeg ønsker å se masse gjøbygg på skytterstand rundt omkring i hele Namdalen og Trøndelag, kanskje til oss også, til sammen. Og så skal nå i hvert fall vi komme og møte opp her når dere arrangeres dem. Takk. Thank you.
Takk til presidenten og takk til deler av Ekko for god lyd og gode, god prat her. Da kan du få lov til å åpne døra, Ados. Ja. Ok, da erklærer skytterhuset på Jøa for offisielt åpnet. Velkommen inn. Da får du stifte på, nå er jeg oppe.